Ok, greit det. Den gang da. Hei, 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 og velkommen til denne fantastiske historiske podcasten Den gang da. Mitt navn er Henning Mortensen. Jeg skal lede dere gjennom denne cirka halvtimen, 40 minutters tid. Dagens tema, det er Midtøsten. Men vi skal ikke løse Israel-Palestina-konflikten. Vi skal gå litt lengre tilbake og se på arabisk historie og ja, generell historie fra området. Med meg for å se litt på dette tema har jeg som vanlig Hans Rosvold Hontvedt, velkommen. Takk for det, Henning. Alt vel? Alt vel. Jørgen Lie sitter jo også ved siden av deg. Ja. Går det bra? Ja, jeg har en propp i øret, så jeg hører ikke dere. Men jeg regner med at jeg bare svarer på gammel rutine. Så det... Hva sa du? Sa du nå? Nei. Gammel rutine er det beste jeg vet. Det er det beste jeg vet også. Ja. Kan jeg bare si at er det litt uambisjøst og ikke skal løse Israel-Palestina-konflikten i en podcast? Eller? Jeg foreslår at vi løser den i en senere podcast. Nei, senere podcast, ja. Ja. Løser senere podcast. Vi har jo løsningen, så den kan vi komme med. Ja, vi har jo den, men vi kommer ikke med den helt med en gang. Nei, men vi skal jo snakke om det. Det er jo et litt, uansett område, er jo litt betent, i hvert fall hvis det kommer til Israel-Palestina. Vi skal vel litt innom det i dag også, men vi skal se litt lenger tilbake. Bare for å avklare med en gang før vi begynner da. Ingen er slemme, alle er snille, alle er rett, alt er riktig. Så har vi liksom ikke fornærmet noen. Noen er slemme også. Noen er ikke jeg da. Men ikke si hvem. Nei, jeg synes ikke. Er slem. Jeg vet ikke hvem. Det må være opp til lytterne å vurdere hvem som er slemme og snille. Ja. Men vi skal snakke om Midtøsten. Og jeg sa vi skal gå litt lenger tilbake enn liksom opprettelsen av Israel. Når synes dere det er naturlig at vi begynner? Jeg tenker at vi bør begynne på 600-tallet. Ja, og... Etter vår tidsregning. Ja, etter vår tidsregning, og da er det jo åpenbart at det finnes viktige historiske personer på den arabiske halvøy, nærmere bestemt Mohammed. Hva var det du tenkte på, Hans? Jeg tenker på Mohammed, ja, profeten. Ja, for han får jo en betydning, både i moderne og tidligere historie. Det gjør han. Ja, og vi har jo, altså, vi har ikke tenkt å løse religiøse problemer her heller, men det er i likhet med Jesus som historisk person, så er også Mohammed en historisk person, og han var en grunnlegger av et senere ganske stort arabisk rike, som vi bør si noe om røttene for. Da. Ja, hvem, altså, det lurer jeg på da. Hvem var Mohammed, og hvordan var situasjonen i liksom, Midtøsten og det arabiske området? Hvis vi kan si noe om situasjonen er før Mohammed. Ja, før Mohammed. Ja, nettopp. Ja. Før Mohammed så har vi... en situasjon i det vi i dag kaller Midtøsten eller arabiske områder, som er ja, preget av stammekulturer stort sett, mye nomadetilværelser. Og så har vi det man kanskje da vil si er det som defineres som arabisk område, altså de områdene der man snakker arabisk på det tidspunktet, og det er mer eller mindre bare dagens Saudi-Arabia og dagens Yemen. Rundt det så har du Perserike, eller det gamle Perserike da, og Bysant eller Østromerike. Ja, altså, ja. Og så i dette her blir Mohammed da født. Ja. Ja, ifølge tradisjonen så får jo Mohammed en åpenbaring og blir da grunnleggeren av den store verdensreligionen som senere skal bli islam. Og Mohammed er kjent både som grunnlegger og også som en imperiebygger. Eller, ja, imperiebygger, kanskje ikke imperiebygger, men hva skal vi kalle det? Jo, altså med opprettelsen av islam, hvis man etablerer den sånn cirka i 622, når Mohammed drar fra Mekka, så til Medina, så ser vi på en måte mer eller mindre grunnleggelsen av islam og tidsregninga for islam, så kan vi si at han der også begynner å legge under seg områder som etter hvert blir det som blir grunnlaget for det arabiske riket. Ja. Den er jo også imperiebyggere. Og så ser vi litt generelt forklart at arabisk språk og det som senere blir arabisk kultur gjennom islam blir et slags lim for mange ting egentlig i området. Det blir arabisk, blir senere administrasjonsspråk. Mye av det som foregår av tidlig forskning foregår på arabisk. Vi har handelsruter som etableres og holder sammen av arabisk kultur og språkforståelse. Så her er det mange ting som henger sammen med arabisk, enkelt og greit. Og religion, fordi arabisk jo også blir religionsspråket. Det er det hellige språket, det språket som Gud
sender budskapet til Mohammed på. Så Koranen er på en måte mye av bindeleddet her, da, ja. Fordi Koranen blir anerkjent innenfor store områder i Midtøsten, mm. og når arabisk blir det viktigste språket for den eneste religionen etter hvert i mange måneder, så er arabisk en del av grunnlaget, kan man si, da, for dette arabiske riket. Ja. Ja, hvor strekker dette arabiske riket seg? Hvor stort blir det? Nei, altså, den største utstrekningen får det etter hvert i det vi kaller formingstida, altså tida etter Mohammed. Og når du ser at de først åpner på felttog, erobringer, både religiøse erobringer og militære erobringer og så videre, så sprer det seg etter hvert ganske langt. Jeg skal ikke trenger ikke å si så alt for mye om detaljene her, men det er greit å vite at man da etablerer en kalif i sentrum som er, ja, det diskuteres litt i utgangspunktet om han er stedfortrederen til Mohammed eller stedfortrederen til Gud selv, men han er i hvert fall en av stedfortreder som har det administrative og ansvaret, for å si det sånn da, regentansvaret i det som blir arabiske rike. Og det blir til et imperium etter hvert, som på 700-tallet, som strekker seg fra Marokko og helt opp til Spania i vest, og frem til ja, grensene mot Kina og India i øst, mer eller mindre. Så det er ganske svært. Ja, og dette er jo, jeg tenker det er kanskje viktig å tenke litt over, dette er jo samtidig som det er altså middelalder da, i Europa, ja. Om vi skal kalle det, hvor du har fra Vestromerikets fall over til mer sånne feudale strukturer og kanskje lite sentraladministrasjon. Ja, og her dette har fungert som en god kontrast egentlig til det arabiske riket, som etter hvert under noen av kalifene og noen av kalifatene, så dette går på slektskalifat og så videre, får en ganske tydelig sentralmakt, veldig ryddig administrasjon, rollefordeling, kulturoppbygging, sånne ting, blant annet under Umayyade-kalifatet og senere Abbaside-kalifatet, som det gjerne blir kalt islamsk gullalder, for så vidt. Der har du blant annet, altså Jørgen nevnte i stedet med hvordan arabisk som språk blir et bindeledd, og også religionen blir et bindeledd, og der har du den femte Umayyade-kalifen, som heter Abd al-Malik. Han innfører arabisk som administrasjonsspråk. Dette fortrenger gresk som administrasjonsspråk, som har vært administrasjonsspråk tidligere, og vi ser at det tar ikke mer enn, ja, jeg vet ikke hvor lang tid det tar, men jeg mistenker at det var noen få tiår før gresk på en måte hadde forsvunnet omtrent helt fra folks bruk, fordi arabisk overtar som det språk som da sprer seg og brukes til å administrere og til å drive kulturuttrykk og så videre i hele arabiske området, da, som da på det tidspunktet er ganske svært. Ja, for middelalderen kaller vi jo liksom middelalder fordi det er mellom antikken og eller mer sånn moderne, mens det er veldig eurosentrisk uttrykk, for i den arabiske verden så blomstrer kultur på denne tiden, blant annet matematikken, ja, blir jo... Ja, klart. Du har jo flere kjente eksempler på matematikksymboler. En velkjent myte er jo at araberne fant opp tegnet null. Det gjorde de jo ikke. De stjal det fra hinduene, men de videreførte det og konsoliderte det. Og europeisk kultur skal være veldig takknemlig for det arabisk kultur gjorde nettopp i middelalderen, da kanskje den europeiske kulturen ikke var på sitt kulturelt mest høytstående, så hadde araberne virkelig klart å ta vare på og bevart denne kulturen i form av sine biblioteker, og ikke minst mange universiteter som var verdensledende i denne perioden. Dette her ser vi stort sett på toppunktet, det er på 800-tallet, da med hovedsett under Abbaside-kalifatet, med hovedsett i Bagdad, hvor du virkelig har en kulturell og vitenskapelig blomstring i de områdene her, som senere kommer europeerne til gode, som du sier, når europeerne begynner å handle med disse områdene, men da det er først ut på 1500-tallet. Og det er litt fascinerende også, dette er jo samtidig som det er vikingtid i Norge. Ja, ja, ja. Og det er jo noen eksempler på, nå husker jeg ikke akkurat, men det er for eksempel en gravferd som blir beskrevet av en, jeg mener det er en arabisk handelsmann, som beskriver da vikingene som, ikke sant, så møkkete villmenn som ikke vasker seg og er fæle og brutale. Og ja, vikingene kom jo langt før også, vi har jo flere eksempler på det, også ikke minst i... ja, hvem var det nå? Kong Sverre var jo langt sørpå, men det var jo en annen sammenheng. Men, Sigurd Oslofar. Men det finnes flere kilder som beskriver vikingene, det synes jeg er veldig spennende. Altså, Harald, det var jo en ja, ikke fra på en måte, europeisk Nei. Perspektiv, men fra arabisk. Ja, ja, ja. Jeg tenker det sier jo litt om, som du sier, Henning, da, hvis det er på en måte, den vanlige beskrivelsen av viking, det vet du jo ikke, men det er ikke totalt usannsynlig heller at de ble sett på som litt sånne lavere stående buldrete bøller som
kom trekkende med sverdene sine, mens her vi og har høykultur. Og det skal sies at, det kommer vi tilbake til senere, men de arabiske områdene også, når det senere går over til å bli det osmanske rike, som vi kommer til, de har, de har nok et bilde av europæere som ganske usivilisert fram til 1600-1700-tallet, vil jeg tro, fordi det en ganske... De har nok en oppfatning av seg selv som kulturelt langt mer fremstående, og det kan man jo forstå også utifra den kulturen de har tatt vare på. De har tatt vare på den greske og romerske kulturen fra antikken, de har tatt vare på østlig filosofi og vestlig filosofi, altså de har tatt vare på så mye da, i det området. Men dette her er, som du sagt, topper seg på 800-tallet. Når du snakker om middelalder i Europa, så snakker man også om en middelalder i arabisk historie, den fra omtrent 950, når riket begynner å dette sammen. Det, som i alle andre riker som opplever at det blir for svært, så begynner det å bli vanskelig å ha en sentral administrasjon som fungerer overalt. Kalifatene splittes opp, det blir flere av dem, indre splittelser, invasjoner utenfra, som gjør at det etter hvert bryter sammen på, de første 100 årene etter årtusen. Klassisk lett å erobre, men vanskelig å administrere problematikken her. Ja, romerne kjente jo til det. Helt klart. Så, men du sier ikke sant, 800-tallet er en sånn storhetstid, og så blir det litt sånn, det smuldrer litt opp. Middelalder 950-1500. Ja. Og så er det jo verdt å nevne også, fordi du får jo en stor verdensreligion som vokser ut da fra 600-tallet med sant, islam. Samtidig er jo dette liksom hvor kristendommen i Vesteuropa sprer seg og virkelig får fotfeste. Og det er jo sent i Norge på 1000-tallet, men kristendommen får en større og større betydning i Vesteuropa. Ja, katolske kirka som størst maktfaktor, desidert. Men dette blir jo også noe krasj. Ja, det må nevnes at det er jo et annet stort rike her, som er resten av det gamle romerske, altså det som først ble kalt Østerromerike, og senere det bysantiske rike, de er jo midt i kjernen her, med hovedsete i Konstantinopel, også kalt Miklagar av mykingene, stor by Istanbul i dagens term, da. Som jo er der, og er en betydelig maktfaktor, og som hadde flere klinsjer og konflikter med mange arabiske former for sammensetninger av land og territorier. Så her har vi jo grobunn da, for en religiøs konflikt, må vi kunne si det. Det som er interessant her er jo at i de tidlige fasene av arabisk ekspansjon så tillater vel araberne relativt sett stor religionsfrihet i de områdene de ekspanderer til, lar kristne, jøder og så videre få beholde troa si. Dette er visse forpliktelser. Ja, ikke sant? Og dette kan man se på, man kan sikkert være greie å se på det som en form for tro på religionsfrihet, men mest sannsynlig så handler det også om ganske realpolitisk pragmatikk her, ved at det var lettere å legge under seg at folk som får lov til å beholde troa si, fordi de er mer vennligstilt da, i tillegg til at ikke-muslimene betalte mindre skatt, mer skatt, som gjør at det var pengemessig fornuftig å ikke vende dem om. Og så er det noe med pick your fights også, altså, ja. Du kan ikke slås med absolutt alle. Men dette her endrer seg altså, og det blir arabisert og islamisert fram mot 1000-tallet, og da begynner jo konflikten å dukke opp også. Ja, for jeg tenker vi må være litt innom korstogene her også. Ja. Korstogene, hva var det for noe? Ja, enkelt forklart så er det jo, sett fra et europeisk vestlig perspektiv, så er det jo et forsøk på å gjenerobre, eller også erobre, områder som var under islamsk styre, eller arabisk styre, altså influert av islam. Og dette var et religiøst perspektiv, altså det var fundamentert på religiøs... For det handler jo om det hellige land. Ja, altså man skal ha kontroll over ikke minst Jerusalem, da, som er en viktig by for både for tre verdensreligioner. Hvis du regner jødedom som en av dem, så er du en by som er viktig for... av historiske årsaker, og som ble en by som bytta hender ganske mange ganger i løpet av noen hundre år, hvor da katolisismen møter islam omtrent der. Ja, og det, ja. Dette her er jo erobringsdokter, mer eller mindre, og omvendingsdokter, satt i gang mot slutten av 1000-tallet, i første omgang, 1095 vel, der paven kom helt klare oppfordringer til at man skal sende soldater for å erobre tilbake ideelt sett da. Ja, fordi det er jo det som er, altså korstogene, kanskje for mange her i Norge og sånn, så er jo ikke det en reell del av vår historiske bevissthet,
Men for en del ja, hva skal jeg si, arabere eller en del muslimske miljøer, så er jo liksom korstogene eller korsfarere blir brukt som et begrep, fordi her kommer jo europeerne, reiser jo langt av gårde fra sine egne stuer for å ta noe som i utgangspunktet egentlig ikke er dems, altså de har jo ikke noe der å gjøre. Nei. Men på grunn av religiøse og hellige overbevisninger tror jeg, eller mener at dette bør, må være i kristne hender. Så det er jo egentlig en fæl affære hvor man... Ja, ja, det finnes så mange eksempler på hvor mange korstog var det vi telte oss fram til. Var det 11 eller 9? Eller? Det varierer litt, men ja. Men i hvert fall fellestrekket er jo at det er sammenstøt av forskjellige blodige karakter. Du nevnte jo et i sted før vi gikk på lufta her, Henning, med barnekorstog, og hva var det for noe? Ja, eller det er, på tog, det er en slags myte, eller hva det er for å ta ja, det, ja, det er litt, litt usikkerhet i hvert fall rundt om det er sant. Det var noen barn som fikk en sånn der stor giver over seg for å dra ned på korsfeier. Sikkert ikke inspirert av noen voksne. Nei, men det gikk ikke så bra, altså. Det var ikke noe gjenerobring av, men, av Jerusalem der. Skal vi komme inn på noen av de, det er jo noen sentrale skikkelser her. Ja, for du kjenner litt, du har ikke personlig, men... Nei, har du kunnskap om Saladin? Saladin, ja, med fare for å være, for å... Jeg skal ikke reklamere for dårlige filmer her, men det er mange som sikkert kjenner denne karakteren gjennom for det første Kingdom of Heaven med den særdeles middelmådige skuespilleren Orlando Bloom i hovedrollen. Det er dårlig gjort. Hvis da han tråkket jeg på noe der. Han har jo ikke så mange ansiktsuttrykk, at det er bare det ene der indignert. Er det ikke det han har? Jo, det er mulig det. Ja, du har sett, også på samtidig så spilte man jo inn denne... Ja. Arn, var det? Arn, ja. Ja. Det er jo samme skuespiller. Men de samme skuespillere. Så jeg har jo, når jeg tenker på han, så tenker jeg jo på en, jeg vet ikke hva han skuespilleren er. Det må jo være en samproduksjon for øvrig. Altså, de var, ja, det var, det, var det samme Borg og... Ja. Ja. Uansett da, Saladin er jo en, for det første en kurdisk og kurdisk opprinnelse for de som er interessert i fun facts, og det er jo vi. Han er da fra Tikrit. Dere kjenner kanskje en annen fyr som var fra Tikrit, dagens quiz. Kjent diktator på 1900-tallet. Nå setter du meg på... Ja. Saddam Hussein. Ah, ja. Født i Tikrit, som Saladin. De har jo et litt forskjellig renommé, da, kan man si, mens Saddam Hussein møtte sitt endelikt i en ganske... Ja, vi tenker å rippe opp i det, men... For det var også noen vestlige som kom. Det var også noen vestlige, men Saladin... På sånn sett er det jo noen likhetstrekk. Ja, men Saladin er kjent da som en ganske sammensatt type, både som en sånn helt hensynsløs krigerfyr, som var det jeg leste, at han slaktet rundt sine medislamske venner før han bestemte seg for å gå løs på jihad, altså den lille krig, er det ikke det? Den hellige krig da mot korstogene. Så han ble på en måte i utgangspunktet fienden, altså den hovedfienden til korstogene, men han... Både i Arn og Kingdom of Heaven så er han jo fremstilt som ganske, hva skal jeg si, ikke jovial, men sympatisk. Sist jovial, vil jeg påstå. Han er først og fremst veldig respektert i mange kilder, og ikke minst av sine fiender. Han var jo en av de som klarte å gjenerobre Jerusalem, det var i 1187, tror jeg. Vi snakker nesten 1200 her, og på det tidspunktet så hadde Jerusalem vært i kristne hender i 88 år, og da var han en av dem. Eller han var det som ledet angrepet på Jerusalem og gjenerobret da Jerusalem etter at lenge at denne The Leper King, Baldwin den fjerde, hadde vært de kristnes sentrale skikkelse der nede. Så erobret Saladin Jerusalem og har blitt kjent i ettertid som en som respekterte sine fiender, og som også har blitt omtalt i positive ordelag fra de han møtte, ikke minst kanskje mest kjent er jo Richard Løvhjerte, som møtte Saladin ved flere anledninger og fikk voldsom respekt, sier kilden i hvert fall. Da. Mm. Så Saladin, kjent som en som både kunne behandle sine fiender med respekt, han lot blant annet pilgrimer besøke Jerusalem, selv om islam, altså selv om han erobret byen. Mm. Men samtidig så gjorde han, ifølge andre kilder, ikke så mye ut av å bare slakte fangene, hvis det kunne gagne hans posisjon. Altså det er en sammensatt personlighet her da. Realpolitikk. Men det er viktig å huske at dette med å erobre det hellige land jo er noe som forsøkes å gjøre både fra kristent hold og fra muslimsk hold, fordi også Mohammed hadde sin himmelsreise fra
Jerusalem. Ja. Sånn at der, man har tydelige koblinger i begge religioner her som underbygger det å beholde kontrollen over området. Mm. Jeg skal ikke si så mye nå om hvordan det påvirker dagens situasjon, men det er helt klart en faktor i hvert fall. Du kan i hvert fall si at det er flere interesser blant flere religioner i samme by, og det er jo grobunnen til konflikt. Ja. Og nå har du nevnt den arabiske ekspansjonen og storriket der, men vi må jo komme inn om det osmanske riket. Ja, fordi når vi snakker om middelalderen i det arabiske riket, i arabisk historie, så snakker vi da som sagt om perioden fra ca. slutten av 900-tallet og fram til 1500. Og det er en periode av stort sterkt preget av at det faller fra hverandre. Og det vi ser er jo at det osmanske riket er det som etter hvert overtar for det arabiske kalifatet fra 1324, og helt fram til 1924, så er det i de 600 årene et relativt stabilt rike. Ja, og det osmanske riket, det er vel ikke feil å si at det er et slags stortyrkisk rike? Nei, det er jo mer eller mindre sånn, riktig. Navnmessig er det jo en anakronisme, altså for Tyrkia kommer fra Atatürk, mannen fra etter, ja. Men områdemessig er det jo helt riktig, Henning, at det er jo dagens Tyrkia i hvert fall. Nå har vi ikke vært så veldig flinke kanskje til å påpasse om vi er riktig historiske navn. Men altså, stamme, det er i utgangspunktet en stamme her. En stamme ledet av... Altså da, en stamme med mennesker, ikke en trestamme. Nei, nettopp. Godt, flott. Takk. Vi kaller dem en del tyrkiske stammer. Ledet av Osman Gazi, som var i Osman-stammen. Han døde i ca. 1324. Han sønn Oran krysser Bosporos, sprer seg innover på europeisk side, omringer Konstantinopel, og så blir Konstantinopel etter hvert tatt da. Ja, 1453, husker jeg riktig da? I 1453. Da er liksom det slutt på Romerriket. Ja, for da er Øst-Romerriket. Mehmed tar Konstantinopel, ja. Keiseren ryker det. Hvor stort blir det osmanske riket da? Altså, de tar jo nordvestlig Balkan da. Bosnia, Kroatia. Ja, så det er liksom helt opp mot... De prøver jo å ta Østerrike et par ganger, utover 1600-tallet. Ja, Nord-Afrika. Ja, og inn i dagens Midtøsten i vestlig retning. Så det er svært, ja, det er det. Det kommer nesten like langt som Genghis Khan til Wien. Ja, og altså, mongolene forsvinner jo. Det mongolske riket går i oppløsning, og osmanene overtar deler av deres områder. Så de er svære, ja. Dette er ikke et arabisk rike, sånn sett? Nei, ikke på den måten, i og med at det er ledet i større grad av å stamme fra dagens Tyrkia. Men islam blir jo den gjengse religionen der også. Men de videreutvikler dette, gjenopptar en ganske tydelig kontroll, struktur og administrasjonen og så videre, som man ser i gullalderen til det arabiske imperiet. De bryter blant annet med familiestyret for å etablere en mer sånn statlig organisasjon, og setter inn en sultan da, fra midten av 1400-tallet, og det er sultanen som leder. Og dreper rivaler og virkelig etablerer seg i de områdene de tar. Kan du kanskje bare nevne som en annen fun fact, altså en av de mest kjente bygningene fra Istanbul er jo det som heter Hagia Sophia, som opprinnelig var en kirke, men som ble bygd om til en moské i forbindelse med Konstantinopels fall da, i 1453. Så det man ser i dag er jo disse minareene på sidene, altså bønnetårnene. Og så sies også i historien at man dekket til diverse mosaikk som ikke passet med det islamske synet da, på hva man kunne bilde av inni en kirke. Det er jo ikke det samme. Nei. Men mitt bilde av det som man skriker er jo at det er 600 år med sånn relativt stabilitet. Ja, det er jo, ja, mer eller mindre internt i hvert fall, fordi de bygger opp en ganske tydelig byråkrati, maktbalanse internt, hvor de har mer eller mindre tredeling med byråkrati her og lærde folk som kontrollerer sine områder i administrasjonen. Men vi skal ha det verdslighet også, der, som blir fylt av ikke-muslimer, ikke sant, i noen sekretærstyre og sånn, hvor det er en wazir som leder siviladministrasjonen og en del sånne, hva skal man kalle det, administrasjons
grupper. Jeg fant ikke noe bra ord for, grupper er fint. Grupper. Ja, men det er ikke de, muslimske... Blant annet, de blander seg en pragmatisk måte å administrere på. De har dette systemet som kalles det skirmesystemet, eller hvordan man skal uttale det. Hvor blant annet kristne bondesønner som blir tatt med, opplært til å bli enten krigere, rangert etter evner og kunnskap, sånn at det blir krigere gjort til muslimer, og... Kristne bondesønner, er det noe samme som tilslørte bondepikk? Tilslørte bondesønner? Ja, nettopp. De flinkeste får videreutdanning, blir en del av devskirmeklassen, jobber hoffet, blir lærere, kunstnere og så videre i siviladministrasjonen, og så har du... en del av disse rekruttene som blir soldater i spesialsoldatkorps, hvor kaller det det. Var det det som er Janitsjarene? Det er det som er Janitsjar, som er utgangspunkt for dagens Janitsjar-korps, som ikke driver med militarisering. Nei, det er ikke det, men man kan jo likevel se spor i korpsmiljøet. Altså, man marsjerer jo som soldater med uniform, for sånn at man har byttet ut geværene med klarinetter. Det kunne kanskje latt være å gjøre akkurat det, og bare beholdt geværene, eller hva tenker dere? Nei, jeg vil heller se et korps med klarinetter. Du vil det? Det blir mye hyggeligere på 17. mai. Det gjør det. Ja. På, altså, dette, man slutter å ta inn disse ungguttene på 1600-tallet og rekruttere på den måten, og etter hvert så blir hele altså, det skirmeklassen og Janitsjar her en selvrekrutterende, sånn at de klarer på en måte å holde det gående uten at man driver og stjerner kristne gutter. De blir også lærde for en veldig tydelig klasse der, sånn at det danner seg et system der du har veldig tydelig fokus på at de lærde har en viktig posisjon, og så har du de som driver med administrasjon, sånn, så er det en veldig tydelig deling. Da. Men da får du det osmanske riket fra 1324 og utover, stemmer det? Jo, 1324, ja. Så er det en slags stabilitet da. Sunni-muslimsk for øvrig, hvis det... Ja, i hva skal jeg si, den muslimske verden da, og det vi da kaller Midtøsten og faktisk helt opp mot da, Europa. Ja. Men det er jo ikke noe osmansk rik nå lenger. Nei, for det er jo... Nei, det bryter jo sammen, da. Det bryter jo sammen, og det er jo det som er greit. Åh, var det dit jeg skulle? Ja, var det dit. Dere leste meg som en åpen bok. Du bare legger kunnskapen i våre munner, Henning. Det er jo det som er greit når det først blir krig, at da kan man huske et årstall. Og det osmanske riket består jo, i hvert fall som konsept, eller gruppe, skal vi bruke det, Hans, som fram til 1914, ved Første verdenskrig. Ja, Og da har man jo fire år i forferdelse, og så er det det som etter hvert blir da den nye tyrkiske staten etter Atatürk. Ja, men grunnen her er jo at det begynner å bli en delvis svekkelse av det osmanske riket fra slutten av 1700-tallet, og litt, ja, kanskje litt før også, med det at Europa fra 1600-tallet og fremover jo har blitt sterkere og sterkere, og osmanene prøver å erobre for eksempel nye europeiske områder lenger nord, for eksempel som vi snakket om Østerrike. Men det klarer de jo ikke, og de møter mer og mer motstand da. Ja, og etter hvert som Europa, hva skal jeg si, industrialiserer seg og moderniserer seg, så klarer man kanskje ikke helt å holde tritt. Man gjør ikke det, og det blir en krise internt som også krever at de kommer med noen reformer, og det blir ganske mange, mye opposisjon internt i det osmanske riket for å endre systemene mot korrupte og svake regimer og så videre. Sultan Selim den tredje er vel, han på slutten av 1700-tallet, tidlig 1800-tallet, gjennomfører ganske stort reformprogram. Det mislykkes jo, og det er sjelden heldig når vi prøver å gjennomføre noen reform som ikke går. Da møter du bare enda mer motstand enn du ikke hadde prøvd i utgangspunktet. Trent som skolereform, omtrent. Og en annen sultan, med på en annen, 1820-tallet, nytt reformprogram, oppløser Janitsjar-hæren blant annet. Dette her reorganiserer... Bytter han ut våpnene med klarinetter. Ja. Det var det som var årsaken til å ta. Og så ble det krig, og da gikk det veldig dårlig. Veldig dårlig. Prøvde med sånn der uttalingstatikk med klarinett-serenader. Og vi kan takke Kreiser Mehmeten Aan for dagens buekorps i Bergen. Ja, nei, men det er nytt lovsystem og utdanningssystem, og administrasjonen ble endret og så videre. Og da får vi en del reformbevegelser da, som begynner å bryte opp dette fra innsida. Når vi kommer inn i andre verdenskrig, så, første verdenskrig, så blir vel osmansk riket kalt altså Europas døende mann. Eller syke, sånn, ja, de gjør jo det. Syke mann, ja. Da har du allerede fått en etablering av et ungtyrkisk styre, som man kaller det, en sånn reformbevegelse som etter hvert tar mer og mer makt i de områdene her, og de svekkes de også for så vidt. Og når man da ser at osmansk riket havner på hvilken side i første verdenskrig, med tyskerne? Tyskernes side i første verdenskrig. Og selvfølgelig da taper.
Fordi det er på lag med tyskerne, vel? Nettopp, fordi det er på lag med tyskerne, ja. Som vi vet taper i første verdenskrig, så du synger for øvrig, så må vi jo gjennomføres noen avtaler her. Ja. Og da kommer Europa inn, ikke sant? For Europa på dette punktet her, imperialistenes høyborg og greier, de ønsker å få støtte fra det osmanske riket, eller det som er igjen da. Og de, når vi snakker om, vi har nevnt arabisk historie her også, fordi britene engasjerte vel også en del arabere for å nettopp slåss ja, innad mot... De gjorde det. De hadde veldig tilsynelatende lukrativ avtale for araberne. De blir jo lovet ikke bare gull og grønne skoger, men faktisk også landområder. Nettopp. Hvis de kjempet på riktig, ja, yes. Altså les britisk side av krigen. Sant. Og Lawrence of Arabia er jo... Nettopp med hatten og et skjerf. Ja. Og det er ganske heftige fredsbetingelser å komme til et til interne opprørsgrupper, det er at det osmanske riket skal slutte å eksistere som en del av fredsopprøret. Ja. Og sånn blir det jo da. Det går i oppløsning da. Og så... Får araberne da sitt eget landområde? De gjør jo ikke det da. Det er noe som heter Balfour-erklæringen, er det ikke det, Henning? Kan du opplyse oss om den? Ja. Ja, altså det er jo en erklæring som på en måte både skal gi jødene et slags hjem, men også gi lovnad til araberne om egne stater og så videre. Ja. Men det ender jo med at britene og franskmennene kommer inn og tar disse deler opp områdene seg imellom som de imperialist, som det passer dem. Ja, som de imperialistmaktene de er. Det ligner jo litt på de der grensesettingene du ser i Afrika, ja. Og det er veldig sånne klare, rette, fine streker. Ikke så rette som i Chad for eksempel, som jo ser ut som en stol med, som er laget av tre, men det er områder som på en måte tar lite hensyn til eksisterende stamme- og nomadområder som du er mye av det, og russerne får en del, og franskmennene får en del, og britene får en del. Og det her er det man kaller mandatområder som jo Folkeforbundet anerkjenner, og de er stort sett basert på gode ord og lovord til forskjellige rikfolk eller prinser og greier i deler av da, det tidligere osmanske riket, som sier, og britene og franskmenn sier, du skal få for eksempel Transjordan, du kan få kontroll over Saudi-Arabia og så videre, og det fungerer sånn mer eller mindre, kan vi si, da det fører i hvert fall til at det blir en del konflikter i de områdene fremover. Ja, for da, altså det, hvis vi må inn på det som vi da kanskje forbinder mest med Midtøsten, altså Palestina, for det blir jo brittisk mandatområde. Ja. Og samtidig i denne prosessen, fra slutten av 1800-tallet, så har det vokst opp en sånn jødisk nasjonalisme, altså sionismen. Sionismen, ja. Mm. Det er Theodor Herzl, er det som er grunnlegger. Nå, husker jeg ikke. Nå kommer jeg kanskje til omfladelsspalten neste gang. Men, jeg sier også sånn, jeg husker ikke, for å indikere at jeg har kjent det. Ja, men altså, det er uansett drømmen da, om det lovede landet, Sion, som er både en religiøs størrelse som konsept, altså at man lengter etter det lovede land, men også noe som blir høyst reelt når man ser for seg at ok, dette landet kan faktisk eksistere geografisk. Og da tenker man selvfølgelig på områdene som vi har vært innom allerede. Jerusalem og rundt dette er jo da området som jødene tenker som naturlig jødisk, da, og som da senere skal bli den israelske stat. Og det går selvfølgelig på bekostning av de som er der fra før. Og så kan man jo selvfølgelig drøfte, ikke her, men det går an å drøfte og se at dette her tråkker på tær i alle retninger, og at de forskjellige gruppene har sine religiøse røtter og geografiske anliggender, som gjør at her er det veldig vanskelig å få alle til å bli fornøyd. Og det er jo nettopp det som blir realiteten nå. Ja, men det er jo mellom de to verdenskrigene, for å si det sånn, så er det jo en økende innvandring fra jødiske, hva skal jeg si, nybyggere eller jødiske folk, som både rømmer jo selvfølgelig fra Europa. Det blir bedt om å komme også, altså, som en del av Balfour-erklæringen. Ikke sant? Og det her er jo greit å huske, sånn, vi kan sikkert snakke mer om det her i en annen episode, men greit å huske, i det Israel blir opprettet, så har man allerede brukt en del år på å etablere et system som fungerer, sånn at når det blir vedtatt offisielt av FN, så har du allerede en ganske relativt sett høy befolkning av jødiske beboere. Du har allerede et etablert forsvar og en etablert administrasjon, som gjør at de forutsetningene gjøres for å komme i gang ganske kjapt der. Da. Ja, kan jeg bare komme med en liten betraktning her? Altså, ja, vi som sitter her, som hverken er jøder eller arabere, det er jo et historisk veldig spesielt tilfelle, kan vi ikke si det? Altså det at man skal utvandre til et land som har historiske røtter, flytte fra de områdene man er vokst opp i, jo, men som man samles om konseptet jødisk stat. Altså vi er jøder som nasjon, men uten nasjon. Vi må samles et sted. Så
det er jo få som nå er mulighet til å trykke på noen her, men det, man kan gå ut ifra hvert fall at det er veldig mange som endte opp i det området som senere ble Israel, som ikke hadde noen geografiske røtter der, annet enn at historien bandt dem til dette området. Så det er en religiøs kulturell tilknytning. Ja. Ja. Jeg prøver liksom å komme på en sammenligning. Visse push og pull faktor her, ikke sant? De, man kan jo si at de blir dyttet ut av Europa. Det kan man si i 30-tallet. En ting er nazistenes herjinger. En annen ting er selvfølgelig det at man i allerede i mange hundre år ikke nødvendigvis hadde følt at man var en del av storsamfunnet, men heller alltid på siden, alltid minoritet. Ja. Men altså, bare som et filosofisk spørsmål, eller et ganske konkret kanskje, altså, finnes det noen lignende eksempler på at folk har utvandret til et område fordi de på en måte bindes til det historisk? Altså nå, altså masseutvandring til et område? Altså det finnes sikkert, men jeg klarer ikke å komme på noe. Nei, jeg er litt usikker. Altså til masseutvandring har man jo hatt en masse, men det er jo gjerne for nye andre, områder. Kommer andre grunner. Ikke sant? Mm. Jeg bare, ja. Ja, USA er jo tufta på at folk dro. Ja, ikke fordi man hadde kobling der. Men man hadde jo ikke noe kobling der fra før. Det var bare for at det var en land med muligheter, men her har man på en måte et sted hvor man utvandrer helt hit, skal vi, for her har vi røtter. Ja. Og det er jo snakk om 1000 år, ikke sant? Det er vel år 70 etter vår tidsregning, at liksom Judea oppløses, så det er jo lenge siden. Ja. Men det blir jo ikke Israel helt ennå, fordi det er jo 2. verdenskrig, og da er det kanskje forståelig at flere jøder ønsker å dra tilbake til, eller dra til til det, det palestinske området, som fortsatt da er under brittisk kontroll. Men hvor britene etter hvert gir opp og har noen slags kontroll, for det begynner jo å bli en del konflikter, og det er terrorangrep fra israelere også mot brittisk kontroll og sånn, og de kaster hele ballen over til FN, og FN godkjenner Israel 1948. Ja. Det godkjenner i 1947, men opprettet i 1948. Og så er jo hele denne moderne konflikten som fortsatt er et tema. Men vi kan jo gå mer inn på det senere, for der også er det jo masse kriger. Og det er jo, vi husker ikke datoen, men dagen etter Israels opprettelse så er det jo første krigen. Ja. Det er mye å ta tak i der. Vi kan jo, som du sier, fortsette der neste gang. Det er noen lengre og noen veldig, veldig korte, som rent historisk er veldig fascinerende. Ja. Så vi kan jo komme inn på det. 15. mai for øvrig, 48. Det ble opprettet 14. mai, og dagen etter 15. mai 48. Så man skjønner at dette er noen som ikke vil ha den der, og det er møte motstand med en gang. Men det kan vi ta senere, ja. Det tar vi om ikke neste gang, eller kanskje neste gang. Ja, hvorfor ikke ta neste gang? Ja. Men da, jeg lurer på om jeg avslutter her nå. Vi har gått gjennom litt eldre Midtøsten-historie, bare for å liksom legge grunnlaget, og så ser vi mer på Israel og Palestina, ja, kanskje spesifikt, og kanskje vi til og med skal innom Irak og de moderne konfliktene. Jeg tror, ja, for da kan vi jo også snakke litt mer om delingene etter Første verdenskrig, ja. Kanskje for å se hvorfor det ser ut som det gjør der i dag med de nasjonalstatlige territorialgrensene som i dag eksisterer. Og Syria og IS, og det er jo fortsatt et område med en del konflikter, ja. For å si det sånn. Så veldig lystig, men vi må avslutte med litt lystere da. Ja. Da er det jo dagens ord. Og dagens ord er egentlig ikke et ord. Det er mer god start. Det er mer en fun fact. Jeg tenkte, siden vi har en arabisk historie, så skal jeg stjæle litt fra historiker Knut S. Vikør, som har skrevet en bok som heter Eivær bygd på islam og Midtøstens historie. Han har et interessant poeng om arabiske navnsjekker, som for oss historikere kan være vanskelig å forholde oss til når vi skal forske på dette her og lese arabiske historikeres tekster. Det gjør vi jo en del av. Spesielt de gamle lærde araberne, som i på en måte storhetstida og omtrent frem til i dag har likt å dra slekta si tilbake til opphavet, helst tilbake til Mohammed, altså, eller tilbake til Adam, hvis det er mulig. Et stykke. Ja, det blir en del slektsledd da. De har også vært en del av en navntradisjon i arabiske områder som inkluderer mange ledd da. Et eksempel her som gjør at dette her er forvirrende når vi skal lese om disse folka, er at en person som Abu al-Abbas al-Baghdadi også kan bli kalt Yahya ibn Muhammad al-Malaki, uten at det er noen likheter mellom navnene, men det er så samme person. Jeg kan prøve å forklare som delervis i hvert fall. Du har fire deler av et tradisjonelt arabisk navn, hvor du først har et egen navn. I dette tilfellet her, Yahya, for eksempel, da, hvis du bruker den delen av det. Deretter så har du navnet til faren din,
Altså det kommer da etter formen Ibn, eller bare B eller Ben, avhengig av hvordan du forkorter det, som betyr sønn av. Ibn Muhammad da, for eksempel, hvis faren din heter Muhammad. Deretter, gjerne bestefarens navn, oldefaren, tippoldefaren, og så videre, så langt tilbake som du klarer å finne ut hva familien han har hett da. Så det er ikke uvanlig å finne boktitler, for eksempel, ifølge Vikør da, boktitler med 14 sånne slektsnavn på forsida til navnet til forfatteren. Så har du et slektsledd til som gjør dette her ytterligere komplisert. Da forklarer du hvem du er far til, så når du får en sønn så skal du legge til hans navn i ditt navn. Etterfølt, etter Abu da, sånn at, ja, hva var eksempelet jeg brukte i sted? Abu al-Abbas for eksempel, det er da sønnen av Abbas, far til Abbas. Dette her har glidt litt ut i tillegg, sånn at far til også betyr da herre over, så det kan være herre over en kamel, for eksempel Abu Bakr, den første kalifen, og så har vi du kan være herre over seieren eller krigen og sånn, og så legges det inn i navnet. I tillegg så har du tilhørigheten din, hvor du kommer fra, og det er jo ikke bare en ting, du kan ha flere tilhørigheter, for eksempel landsbyen du kommer fra, Al-Baladi, og så storbyen du eventuelt flytter til senere, Fes, som blir da Al-Fesi, Al-Baghdadi, ikke sant? Så jeg kan kalle meg Henning, sønn av Lasse, sønn av Bjørn, far til Bjørn, ja, men min far, bestfar heter sønn Bjørn, ja, nettopp, ja. Henning, sønn av Lasse, som er sønn av Bjørn. Sønn av, og så fortsetter det her. Ja, og jeg er min sønn, far til Bjørn, fra Asker, bor i Drammen. Hyggelig å møte deg. Ja, mer eller mindre. Det tar tid, altså. Dramanera, eller hva du kaller Drameni. Og sitt tillegg så kan du være tilhenger av andre ting. Du kan være tilhenger av, eller ja, av en eller annen retning innenfor islam, og da hvis du for eksempel støtter Malik, så kan du legge til det navnet ditt, for eksempel Al-Malaki, og da har du jo et ganske langt navn etter hvert. Dette her, ifølge Vikør, er altså en drøm for genealoger, for slektsforskere altså, og et mareritt for bibliotekarer som skal prøve å katalogisere de navnene her. Tror du de bruker Dewey-system på det her? Når de... jeg vet ikke. Det er liksom på Island så bruker man jo fornavn til telefonkatalogene. Dette her er hakket verre, altså. For også du kan kombinere ditt eget navn akkurat som du vil da, og hvem som helst kan så kombinere. Så alt er lov, andres navn, ja, ja, og du, hvis, i omtale av andre personer så kan du også kombinere deres navn som du vil. Sånn at det er totalt uforståelig for andre enn de to som er med i samtalen, hvem det er du snakker om. Så hvem blir det her på fest egentlig, hvis du skal liksom, ja, hei. Ja, ja. Jeg heter, ja, ja. Ja, Ibn Muhammad al-Malaki. Ja, men over der så presenterte du seg som Abu al-Abbas al-Malaki. Hvem er du egentlig? Hvor er din identitet? Det er ingen som hører etter når du hilser på noen på festen. Ja, det er for høyt. Så du kan tenke si hva du vil. Det er kanskje det de har funnet ut, du kan bare si hva du vil. Det er ingen annen som hører etter. Nei, jeg presenterer meg som Bruce Wayne og Helene Harefrøken og hele greia. Det gjør jeg. Ja. Alright, men da kan vi se mer på lystige, moderne Midtøsten-konflikter neste gang. La oss gjøre det. Og så sier vi takk for nå. Håper dere har en fin helg og, eller uke, kommer litt an på når du hører på dette. Takk for det. Den gang da.